for veldig interessante innlegg. Veldig, veldig mange spørsmål som har blitt tatt opp. Hører dere meg? Er det så? Ulike spørsmål som har blitt tatt opp, og veldig mange ting man kan ta tak i. Og jeg har lyst til å starte med et spørsmål som jeg ikke har svar på. Det er faktisk sånn at jeg opplever at jeg er inne i en sektor hvor jeg virkelig ikke har svar på alt. Det er veldig deilig med å ikke være politiker lenger, men man må ha svar på alt. Men jeg har en rolle hvor jeg ikke trenger det lenger. Og du var opptatt, Heidi, av at privat sektor ofte kommer liksom i kritthuset, etc. Ja. Jeg har ikke det forhold til privat sektor overhovedet. Jeg har jobbet i privat sektor selv. Jeg mener privat sektor på mange områder er innovative også på dette området. Men vi kommer ikke unna, og det var faktisk sånn aha-opplevelse for meg når jeg satt og hørte at man har veldig lett for å tenke på bakgrunnen av hvor man er, og jeg har jobbet nå de siste årene mye i offentlig sektor, og Fellesforbundet var veldig, når du dro opp dette med disse personene som tjener mer enn 6G, og det er ikke så lett å ta ut på en måte permisjonen når familien samlet sett taper på det. Og der er det en forskjell på privat og offentlig sektor, for vi har en offentlig sektor som er veldig, har veldig, det må vi si, generøse ordninger som man har forhandlet seg frem til. Og det er bra, det skal vi være stolte av, men vi har ikke de samme ordningene i privat sektor. Og privat sektor har en annen bunnlinje, det må vi også ta hensyn til. Så vi har en utfordring da, og da bringer vi over til det neste. Når vi da har et så kjønnsdelt arbeidsmarked, at kvinner jobber i offentlig sektor, og menn jobber i privat sektor, og det er ulike velferdsordninger. Og da velger familien veldig naturlig, sånn som familien velger. Og da er mitt spørsmål, hva gjør vi med det? Og jeg skal følge opp, jeg skal gjøre det, konkretisere det enda litt mer, fordi dere viser, dere er enige, og nå er det litt politikeren jeg snakker til, dere er enige om at vi trenger menn inn i omsorgssektoren. Og dere er enige om at samfunnet kommer til å trenge veldig mange inn i omsorgssektoren de neste årene. Men hva gjør vi for å få menn inn i omsorgssektoren? Ja, kvotering er en ting, men jeg er redd for at vi kommer ikke til å ha noen å kvotere inn, for menn søker ikke i store mengder inn i omsorgssektoren. Og det gjør det ikke fordi det er, for å si det litt brutalt, ikke høystatusyrker. Vi har det problemet i Norge i dag, at menn jobber i høystatusyrker, kvinner jobber i lavstatus, og kvinner er på vei inn i høystatusyrkene. Det er mye lettere å få kvinner til å bli ingeniører, jurister og psykologer, enn det er å få menn til å bli helsearbeidere. Og hva gjør vi med det? Og jeg tror ikke det er noe lett svar, for jeg tror faktisk så mye på norsk politikk at det hadde vært lett svar, så hadde vi gjort for lenge siden. Men jeg håper at vi kan diskutere det litt, og ikke krangle om det er bra med fleksibelt arbeidsliv eller ikke. Det vet vi at dere er uenige om, og jeg befinner meg på et land midt imellom, og jeg skjønner at dette er en vanskelig problemstilling. Men hva gjør vi med det? Og da har jeg lyst til å starte først med Høyre, som sitter ved regjeringsmakten, som presumptivt da har en mulighet til å gjøre noe med det. Ja, og det er et godt spørsmål, og det er nettopp det du sier, at det er ikke én, det er ikke én silver bullet, som man kaller det. Det er ikke én løsning, det er mange, mange ting. Og vi har vært innom noen av utfordringene, nettopp da kjønnsdelingen allerede i skolen, og der mener vi at vi allerede gjør grep. Utfordringen er at mange av de grepene som har vært gjort i norsk skole frem til nå, har vært for å få jenter til å velge utradisjonelt, og ikke gutter. Men så er jeg litt, jeg mener at jeg blir litt sånn slitt mellom det, at endelig så kommer jentene, begynner jentene å være levende, endelig begynner de å være, prestere på matematikk, og endelig begynner de, og så skal vi begynne å utjevne dem. Og det synes jeg er et lite dilemma, så skal vi begynne å få det, kvotere inn gutta og gå på toppen av jentene enda en gang. Og det har liksom vært sånn en 10-15 år i løpet av de 2000 siste årene, og så skal vi begynne å utjevne dem. Så jeg må innrømme at jeg kjenner at det blir litt vanskelig, men jeg mener jo fortsatt at dette med kjønnspoeng og ekstra stipend er på samme måte som pappakvotering. Pappakvote og kvotering er litt er symptombehandling og ikke adresserer utfordringen, for vi må få de gutta til å prestere ordentlig i skolen, sånn at de kan skrive og lese, og at vi også sørger for at de fagene, omsorgsfagene, blir snakket frem som en mulighet. Og jeg tenker her er det også et ideologisk skille mellom høyre og venstre side, et reelt ordentlig ideologisk skille. Jeg mener at vi har sunt av mer privat innslag, også innenfor omsorgssektoren. Jeg tror at det byr på flere alternativer for hvor gutta kanskje også kunne vært litt mer interessert, og at vi må være flinkere til å gi alternative karriereveier, for det kan ikke være sånn at når du er utdannet sykepleier, så er det det du blir resten av livet. Det er ikke sånn at hvis du er utdannet mekaniker, så er det nødvendigvis det du er resten av livet. Man kan
kan gå også andre steder. Og det tror jeg vi hadde hatt sunt av mer privat innslag. Og så peker du på et annet dilemma også, som jeg ikke egentlig har noe svar på, men du sier jo også det at offentlig sektor og Visa har generøse ordninger, men er ikke lønnsledende. Så da velger man det, og da er det ofte kvinner. 70% av de som jobber i offentlig sektor er kvinner. Så har du privat sektor som er mer lønnsledende og ikke har så generøse ordninger. Og da er det jo de som velger privat sektor vil jo da være på det stedet. Det vil helt klart skape et skille i familien. Når man skal velge hvem som skal være, ta ut mest og hvem som skal være mest. Men en av de tingene som jeg prøvde å adressere og ble smekket hardt på plass, som hun pleier å gjøre av Trettebergstuen, flinke debatter, er jo å si at hvorfor er det alltid kvinners arbeidsplass som skal saldere det at mannens arbeidsplass ikke bidrar til kvotefordeling, eller ikke bidrar til permisjonsfordeling. Jeg mener at kvinners arbeidsplass, og særlig også når det er offentlig sektor, bør ha en mulighet til å faktisk stille spørsmål, det har de jo også, uten at det skal virke som en belastning overfor den personen det gjelder. Hvorfor tar ikke din partner ut mer av permisjonen når kvinnen søker om permisjon? Hvorfor er det alltid kvinnens arbeidsplass som skal bidra, altså som skal ta den belastningen det er, å ha en arbeidstaker som går ut og er borte over lengre perioder, kanskje flere ganger i løpet av sin arbeidstid i den sektoren? Og da fikk jeg beskjed om at da mangler høyresiden tiltak, men jeg mener at dette her er jo også en del av det holdningsarbeidet vi skal drive med, og at det offentlige sektor og kvinners arbeidsgivere bør stille det spørsmålet, og sørge for at den debatten også blir tatt på hjemmebane. Takk for det, Rigmor, og ikke Anette Trettebergstuen i dag. Ja. Kan vi høre om du får det samme? Nei, altså jeg mener jo at det er jo et enkelt tiltak som vi har sett virker, er jo det å bruke kvoter. Og det mener jeg er et virkemiddel vi må bruke inntil vi da har klart å gjøre mer holdningsendringer. Og jeg skulle ønske at flere arbeidsgivere kunne blir utfordret på dere, enten du er i privat eller offentlig sektor, eller er det kvinner eller menn som er der. Men inntil vi har det, så mener jeg vi må bruke de virkemidlene vi har sett som virker. Men jeg har bare lyst til å si litt om det, for at for veldig lenge siden så var jeg ordfører i en kommune, i 1995 ble jeg ordfører. Og da annonserte vi at det folk til offentlig sektor, og da sto det 2% tvunget medlemskap i statens pensjonskasse, stod det. Ja, ikke sant? Om det var noen som kom og rappet pengene dine, liksom, som du måtte være med å betale. Og det sier jo noe om at vi har laget noen ordninger, i hvert fall på det tidspunktet så var statens pensjonskasse en god ordning, så kan vi diskutere om det har blitt litt spist opp. Men poenget mitt var, eller er at i offentlig sektor så har vi forhandlet fram noen, har arbeidstaker og arbeidsgiverorganisasjoner forhandlet fram noen gode ordninger, blant annet i forhold til fødselspermisjon, foreldrepermisjon, som det ikke er i privat sektor. Men det vi snakker om er jo at det er bedre lønn i privat sektor. Vi er ikke flinke nok til å løfte opp de ordningene som vi har lagd i offentlig sektor, sånn at det liksom konkurransesituasjonen mellom privat og offentlig sektor kanskje kan utjevnes noe. Og det synes jeg er en utfordring for oss, å få de gutta inn til å forstå at det er fornuftig å jobbe i offentlig sektor, at det er gode yrker. Jeg var for noen uker siden, så var jeg bort på Tøyen, og der har Tøyen skole et program der alle 8. og 9. klassinger er innom sykehjemmet der, på et systematisk sånn valgfagsopplegg, så folk lærer seg å bli kjent med andre typer yrker. Det tror jeg kan være en liten måte å få flere ungdom, flere gutter til å bli motivert for å komme seg inn i sykepleieryrket, inn i læreryrket, sånn at vi får flere inn i offentlig sektor. Jeg tror det er mange små skritt som kan gjøres, og så må vi jo slutte å prate så negativt om de yrkene også, for vi prater så negativt, og det å være sykepleier og fagarbeider på et sykehjem, det høres ut som det er noe helt forferdelig, og så er det jo kjempebra. Og der har vi som er rollemodeller en jobb å gjøre, mener jeg. Og jeg mener, jeg har vært mye på foredrag i Pensjonistforbundet, jeg sier til dem hver gang, de kan ikke drive og prate sånn, de må prate positivt om det, i hvert fall når dere har barnebarna deres på besøk. Veldig bra. Nå skal jeg gi ordet også til de to andre paneldeltakerne, så er det noen fra salen som har spurt om å få ordet, og det synes jeg er veldig bra, sånn at jeg vil ta ikke nødvendigvis så mye pingpong her, hvis vi kan få noen spørsmål fra salen. Men først vil jeg gjerne spørre Fellesforbundet.
om Hegan, du har noen kommentarer til det du har hørt? Bare sånn til den siste her, da, så kan jo offentlig sektor prøve å begynne å ha litt 100% stillinger. Så kan det jo hende at disse mennene er mer interessert i å søke på de stillingene. Så lenge så det nyutdannet som kommer ut og får en 12,73% stilling, så er det ikke sikkert at det er så interessant å være familieforsørger på den måten. Eller så... Ja, når de sier at... Jeg tror også man må selge offentlig sektor for å få det bedre. Og til det som har vært sagt om at private næringslivet ofte er fienden, så er jo da det stort sett, bortsett fra når vi har en streik gående, så er det jo ikke det private næringslivet fienden. Altså, arbeidsgiverne er ikke fienden vår, de er jo i mange tilfeller de beste samarbeidspartnerne våre, fordi at de skjønner jo på samme måte som jeg gjør at hvis du har et godt samarbeid, så vil en kunne få til det beste for arbeidsplassen, og det beste for arbeidsplassen er jo å utnytte alle ressurser som er mulige, om de er noen dame eller menn. Og faste, lange stillinger i 100%, det har jo vært standard mange plasser, og mange skjønner jo at det er bra. Takk skal du ha. Du hadde et spørsmål. Ja, jeg tenkte jeg skulle spørre deg, Tina. Fordi det er ikke så lenge siden, men det var en debatt hvor noen prøvde å komme på banen med dette her, med forskjell på å ta ut lang permisjon versus kort permisjon, og da blir det ofte kvinner som tar ut mesteparten av permisjonen. Det sier veldig mange arbeidsgivere, og særlig mindre arbeidsgivere, at det er da lettere å skaffe vikar til. Mens på, hvis du bare tar ut den makskvoten av pappapermisjonen, så er det mer krevende, for du får ingen til å fylle den stillingen i det rommet. Men det kunne jo også vært omvendt. Men er det noen diskusjon hos dere, altså hva slags holdninger møter dine bedrifter til dette her med å faktisk kunne fylle de rommene det blir når folk tar ut permisjon, enten de er korte eller lange? Hvordan påvirker det? Ja, jeg sa jo bitte litt om det i innlegget mitt, at det ble jo forsøkt når pappapermisjonen ble utvidet, så prøvde den seg på det, at det var et problem. Og det er jo kanskje et problem. Det er jo ikke et større problem i privat sektor enn i offentlig sektor å fylle korte vikariat. Det er jo et problem for arbeidsgiver det, når en skal fylle de rommene. Nå hører vi jo veldig lite snakk om det. Nå hører vi også snakk om at en kompenserer også menn som ønsker å ta ut mer av permisjon, at en har et fokus på kompensasjonsordninger. Men nå blir det jo en litt underlig situasjon, eller for så vidt en interessant situasjon, at meg og Fellesforbundet sitter her, fordi privat sektor er jo mye større enn offentlig sektor i disse sprangene. Nå sitter jo jeg blant landets rikeste bedrifter, og de kan jo godt ha et fokus på dette, og mine bedrifter er heller ikke små bedrifter, eller de er i hvert fall ikke de minste, og de har i lang tid også hatt et konkurransefortrinn, altså de har litt som banalt sagt kjøpt seg en del arbeidskraft. Det som er utfordringen, og som jeg var litt opptatt av innledningsvis, det går jo på det, den merkevaren du har som arbeidsgiver. Hvis du da blir sett på som reaksjonær, og du ikke tilbyr denne type ting, så betyr det jo heller ikke at du ikke får den kompetansen som finnes, for den kompetansen som finnes vil faktisk ikke jobbe hos deg. Så der ser vi at det er mange som er veldig opptatt av hva som er det moderne arbeidslivet, og prøver å få til kompensasjonsordninger. Men de har jo veldig mange har betalingsevne, i hvert fall. Og det er jo en vesensforskjell fra mange andre små private bedrifter som er mer avhengige av en bunnlinje. Og ser du oljeselskapene hos oss, de kan jo skrive opp veldig mye av de utgiftene som de har. Så det der privat sektor, det må liksom, jeg synes, meg og deg sitter på en måte og viser litt bredden i at en må ha et nyansert bilde på sektorene. Absolutt, og vi skal komme tilbake til helheten i både privat og offentlig sektor. Dette er bare starten på noe som vi skal jobbe med. Men nå har jeg fått noen spørsmål. Nå er det et par fra salen som har tegnet seg, og vi har ikke så mye tid, så jeg tror at vi nå... Det er først Synøve fra LO. Jeg må si at først kan du starte med å si at vi er verdens mest kjønnsdelte arbeidsmarked. Det må du slutte å si. For det første så er det sånn at alle land som har et arbeidsmarked, har et kjønnsdelt arbeidsmarked. Og i europeisk sammenheng, så den siste studien som er igjen, for det så var Norge midt på treet omtrent. Men vi har et kjønnsdelt arbeidsmarked, men vi har ikke verdens mest, og det må vi slutte å si. Og så er det også sånn at når det gjelder forhold offentlig og privat, så er det sånn sant at flertallet, altså at offentlig sektor er ikke dominert,
Men når det gjelder kvinner i arbeidslivet, så de ganske likt fordelt mellom offentlig og privat sektor. Fordi privat sektor jo mye større enn offentlig sektor, også i Norge. Sånn at det må vi også huske på, sånn at det her ikke så lett tilgjengelig på SSB sin side, det ligger ikke lett ute. Men sist gang vi sjekket, så var det bittelitt over halvparten av kvinner jobbet i privat sektor. Det også veldig viktig at vi har med oss. Og så til slutt, når det gjelder det med at bare 67% av fedrene tar ut fedrekvote, og at man må begrunne når man skal ta ut mer av fellesdelen, så har jo det med selvstendig opptjeningsrett å gjøre. Og det for det første sånn at hvis jeg og mannen min hadde fått barn når jeg var student, og jeg ikke hadde opptjent rett til foreldrepenger, så ville ikke mannen min kunne tatt ut fedrekvoten engang. Så da, når vi politisk diskuterer fedrekvoten, så er det veldig mange menn som ikke har rett til fedrekvoten. Og for det andre så er det sånn at hvis det, når mannen min skulle ta ut fellesdelen av barnskap, sånn er det fremdeles, så er det bare noe, så måtte jeg hatt arbeid. Altså det er det som heter aktivitetskravet. Klart at det å gi menn ordentlig selvstendig opptjeningsrett, det koster ganske mye penger. Men det er klart at en veldig viktig grunn til at mange fedre ikke tar ut, lik rettet der. Det var ikke noe spørsmål, men det er en fakta opplysning til min. Takk skal du ha for det. Jeg skal ikke kalle oss verdensmed, ett av verdens, det står jeg faktisk på, og hvorfor jeg er litt opptatt av poenget er at vi har en veldig sånn, vi har jo på mange måter en selvforståelse som er riktig, at vi er et veldig likestilt samfunn, men hvis du setter litt på spissen så har vi finansiert veldig mye av den velferdsoppgaven som i mange andre land ikke er betalt, og at kvinner gjør det, men jeg er helt enig med deg, jeg skal ikke bruke verdens, men jeg kommer til å fortsette å si ett av verdens. Og så er det et veldig mye komplisert bilde, jeg er helt enig. For dette handler om hvem jobber i dette landet, kontra hvem jobber ikke i andre land, og så videre. Så takk for den. Og så er dette med selvstendig opptjening, ja, selvfølgelig. Men det er også noe av det vi må se på i totaliteten, når vi snakker om nettopp disse utfordringene. Skal vi se, jeg husker ikke hva du heter. Ja, men du kommer fra Jordtek, fra ressursstøtte for meg. Takk for veldig spennende seminar. Og vi er veldig opptatt av alle mennesker på selvstendig. Hva er det konkret kan gjøre på dette området? Jeg har jo fått nylig med likestilling i barnehager. Og i en barnehage som jeg jobbet med, så var det like mange menn og kvinner som jobbet med den barnehagen som spurte. Var det en av foreldrene som spurte en av guttene, vil du også jobbe i barnehager sånn som Brasmus gjør? Og denne gutten han sa da at nei, det vil jeg ikke. Det er så mange menn som jobber i barnehage. Så jeg vil gjøre det. Jeg vil bruke det på andre steder. Barn som suger ut i seg det som er i hva som de ser er vanlig i omgivelsene. Vi har jobbet mye med likestilling i barnehage i Norge. Mye gjenstår der også, men ser vi på skolen, så gjøres det veldig lite likestillingsarbeid. Lite styringssignal på at skolen trenger å jobbe med likestilling. En utredning om noen år siden spurte grunnskole, ungdomsskole og videregående skole om de jobbet mot det kjønnsdelte arbeidsmarkedet. Og da var det ganske mange videregående skoler som sa ja, eller ungdomsskole som hører ja. Men det var nesten ingen grunnskole som svarte at de jobbet på dette. Og det er klart at interessene til jenter og gutter, hva man er interessert i, eksponering for omsorgsarbeid, for eksempel gutter, det legges da i barnehagen, det legges i grunnskolen. Så det er en konkret ting som er lett å gjøre med. Gi noen styringssignaler og noen rammevilkår for et likestillingsarbeid i grunnskolen. Det kan hende seg på sikt. Så det er et kjempes fra. Takk for det. Jeg er veldig opptatt av at vi skal være ferdige på tiden, fordi at det er et arbeidstid til veldig mange, og det er strålende at vi kommer og har tid til dette. Så jeg tror bare jeg skal spørre, er det noen en kort runde om dere vil ha noen kommentarer før vi avslutter? Det er ferdig. Ja, det er ingen flere som har vært seg på. Eller bortsett fra en av mine egne som har fått munnkur fordi dere skal få si noe. Så hvis vi bare tar stripa bortover her nå, så kan du begynne, og så avslutter vi med Rigmor. Ja, ja, takk.
Da svarer jeg på spørsmålene. LO holdt et veldig godt innlegg her, som jeg synes kanskje ikke alle fikk med seg, som det er på streaming. Men om dette med at vi ikke er verdens mest kjønnsdelte, men midt på treet, og at kvinner i arbeidslivet, de kvinner som er i arbeidslivet, er like lik fordelt. Jeg synes det er viktige poenger. Men du snakket om dette med selvstendig opptjeningsrett. Det har det likestillingsutvalget, og jeg regner med at alle her også har vært innom. En av utfordringene og dilemmaene med dette med selvstendig opptjeningsrett, og jeg mener å huske at vårt likestillings utvalget har gått inn for det, uten at jeg tar 100%, tar litt høyde for at jeg kan ta feil her, er at det som hele velferdsstaten Norge er tuftet på, er jo at du har en sterk knytning mellom en del velferdsgoder og knytning til arbeidslivet. Og med en gang du har en selvstendig opptjeningsrett til menn, så betyr det jo det at kvinner som ikke av ulike grunner ikke er i arbeid, enten det er utdanning, eller det kan være sykdom, eller selvvalgt, å være hjemme, så betyr det at far da får betalt for å være hjemme samtidig som mor er hjemme. Og at det er noen problematiske forhold knyttet til det, så det må vi se på. Jeg mener også at vi fikk regnet på det, hvor mye dette ville koste, og det i utgangspunktet så ville det koste 1 milliard. Og det er også en utfordring knyttet til begrensning på inntil 6G. Får du da de som tjener mye mer enn det til å ta ut full kvote, enten det er kvinner eller menn? Og hvis du da fjerner det taket, så begynner dette å bli veldig dyrt. Så det er en del forhold vi må se på der. Så var det Ole fra Reform, ressurssenter for menn, som jeg mener har gode innsigelser på dette med hvor er dette arbeidet i skolen. Vel, det er det som jeg sa, at man har jo hatt prosjekter, og prosjekter som regjeringen også har gitt mer penger til, nemlig et samarbeidsprosjekt mellom LO, mener jeg husker, NHO, KS og noen fylkeskommuner i Agder særlig, for å få flere jenter til å velge naturfag, hvor vi ser at det har gjort en forskjell. Og det prosjektet sprer man nå over hele landet. Utfordringen er jo at vi hele tiden snakker om at jenter skal gjøre utradisjonelle valg, samtidig som vi har vært litt bakpå når det gjelder gutta, og det er der vi må sette inn nå. Så har jeg ikke kommet frem med noe god prosjekt på hvordan vi skal få til det, så der må jeg si åpen for forslag, og bare si at det er synd at det er så mange kvinner i salen, og alltid så få menn. Men hvis det er menn som sitter og ser på det her, så vil jeg gjerne ta imot innspill på det også. Så det er viktige spørsmål som stilles. Det er mange viktige debatter som kommer, og vi må være mer fremtidsrettet enn på en måte se på arbeidsmarkedet bare i dag, for ellers så lager vi nye likestillingsmekanismer som svarer på dagens utfordringer, men som vil være utgått bare om, tror jeg, dessverre 2 til 5 år. Så det er kanskje mitt hovedfokus akkurat nå. Takk for det. Jeg vet ikke. Har du lyst til å si noe? Ja, jeg vil jo igjen takke deg for at vi ble invitert. Vi er jo virkelig en mannsdominert industri. Så for oss er det jo veldig viktig å være på ballen på disse tingene og være obs på det. Vi har veldig mange arbeidsgivere som jobber en del med det, særlig med det kulturelle i bedriftene. Men mange tenker heller ikke så mye på det. Det er jo også for det kommer sjelden spørsmål fra den enkelte og hvor mye en skal legge på den enkelte i forhold til arbeidsgiver, men vi er jo vant til et veldig godt trepartssamarbeid, og hvis en da klarer å få til denne tematikken og der, så tror jeg at vi begynner å komme et stykke på vei. I den questbacken da, så var det et par av bedriftene som sa at noe av det de gjorde som tiltak, det var jo å informere menn om menn sine rettigheter. Men det handler jo også om at menn ønsker å bruke de rettighetene. For det å være hjemme for eksempel med sykt barn, det handler jo ikke alltid om at du har en arbeidsgiver som ikke tillater det, men du har kanskje ikke lyst. Og det handler, det kan jeg jo si, det handler ikke nødvendigvis alltid om kjønn det. Det er jo av og til kjekkere å være på jobb enn å være hjemme med syke unger, og særlig når det begynner å gå over tid. Men at en må våge også å snakke om det og problematisere det litt. Men i forhold til, hvis det da får utslag i privatøkonomien, så er det jo et veldig vanskelig tema, hvor en da gjerne ikke føler at en har reelle valg. Men vi har veldig lyst til å være med videre i diskusjonen, altså. Og vi har jo i hvert fall et arbeidsliv som er veldig aktuelt for problemstillingene. Ja, altså, vi tenker jo at en må ha virkemidler så en kan bruke så lenge som til vi er der som vi bør være i form av holdninger og alt. Altså, så Fellesforbundet har jo uttalt ønske om at altså, vi ønsker selvstendig opptjeningsrett for fedre. Vi ønsker en tredeling av foreldrepermisjonen. Og vi ønsker rullerende barnehageopptak for å
For vi ser at det er ting som vil, hjelpe på situasjonen sånn som det er nå. Og så er det jo selvsagt holdningsarbeid. Holdningsarbeid er noe som du alltid må drive med. Det, du kan ikke si da at nå er vi ferdige, nå er holdningene bra, nå kan vi glemme det. Det er noe som alltid fortsetter. Og det er jo... Det er jo holdninger blant menn, det er holdninger blant arbeidsgivere, og kanskje det er ikke minst også holdningene blant oss damer, at vi faktisk skal slippe mennene til på deres premisser, og la de få lov til å være pappa og ikke reservemamma. Men virkemidlene må være der, og så må vi komme dette som, i fellesskap dette som vi skal, og som, det blir sagt her, vi har gode erfaringer med trepartssamarbeid, og jeg ser ingen grunn til at ikke vi skal bruke da, i denne sammenhengen på dette temaet også. Takk for det, Rigmor, til slutt. Ja, jeg bare har lyst til å kommentere litt i forhold til det som ble sagt her om at vi ikke har verdens mest kjønnsdelte arbeidsmarked. Det er en viktig påminning til oss alle sammen. Men samtidig så er det jo sånn at 6% av barnehagelærere er menn. 27% av de som jobber i grunnskolen er menn. Ikke sant? Og de er jo med på å forme unga våre, og forme de holdninger unga våre har, og er rollemodeller ofte gjennom oppveksten. Det finnes kanskje ikke så mange andre rollemodeller heller, så særlig på det området der er det utrolig viktig at vi får flere menn inn i, både skole og barnehage, som gjelder for eksempel sykepleiere, 8% er menn, så det er jo noe ugjort der, og det er vi helt sikkert enige om. Så jeg tror det er viktig at vi jobber akkurat langs de linjene der sånn i tida fremover, for å få utjevnet de skillene vi har, som ikke er fornuftig å ha, for det vil jo liksom, altså, At noen søker seg til en type yrker vil vi antageligvis ikke unngå, men det får så store konsekvenser for resten av samfunnet hvis vi får den type skjevheter, særlig i barnehage og skole, så det er jeg veldig enig. Så selvstendig opptreningsrett, kjempekrevende, kjempedyrt. Vi har ikke prioritert det hittil. Det er jo en av de tingene vi kommer til å måtte diskutere fremover, om det skal være blant de tingene vi skal prioritere når vi skal utvikle velferdsstaten videre. Tusen takk for det, og tusen takk for alle dere som møtte opp. Takk for panelet. Jeg skal gi dere noen blomsterstaks, men bare to ting fra min side. Bare til det siste poenget som dere begge diskuterte. Jeg er veldig glad for at dere er åpne og ærlige på at det er dyrt, og det er en prioritering hele tiden hvor man skal bruke pengene i forhold til hva som har mest effekt på en måte i velferd. Det vi fra ombudet kan love er at vi kommer til å fortsette å jobbe med denne problemstillingen. Vi kommer til å ønske å invitere andre yrkesgrupper også inn. To viktige ting. Jeg var på et møte med helsedepartementet for noen dager siden, hvor de uttalte at hvis ikke vi får gjort noe med, eller altså hvis ikke vi får teknologisert, jeg kan ikke si det akkurat nå, helsevesenet, så kommer vi til å trenge 70% av ungdomskullene inn i helse- og omsorgsyrkene. Og da kan du tenke at hvis ikke vi får menn inn, så er det bare kvinner, det er bare det dere skal gjøre på en måte. Eller importerer arbeidskraft utenifra. Ingen av delene er optimale. Dette er jo langsiktige, gode arbeidsplasser, trygge arbeidsplasser. Vi burde kunne klare å få menn til å interessere seg for dette i en tid hvor det er arbeidsledigheten øker, og hvor det er utrygt. Så jeg er helt enig, vi må snakke dem opp, vi må ha en annen holdning, og vi skal bidra med vårt til dem. Og da kommer det siste poenget med trepartssamarbeidet. Vi i Norge, vi vet at trepartssamarbeidet er veldig kraftfullt i Norge hvis vi klarer å få det til. Og det og nå har vi fått noen klare forsterkninger av det knyttet til behandling av likestillingsmeldingen også. Og vi vil gjerne bidra, ikke som en trepart, for det er vi ikke, men med kunnskap og våre ressurser inn i det arbeidet jeg tror det er viktig at partene setter seg ned og tenker på, knyttet til dette blant annet. Fordi at dette er kanskje den største utfordringen vi har, både for å få arbeidslivet til å fungere godt fremover, og også for likestillingen. Så tusen takk, så skal dere få noen blomster her. Tusen takk skal du ha, du har kommet til et problem.